Men du, hva gjorde du på nyttårsaften? Eller jeg hadde fått bare så utrolig med invitasjoner. Det var liksom millennium og greier, ikke sant? Og bare, det bare raste ut invitasjoner av postkassen, og jeg tenkte bare, herregud, hvilken fest skal jeg gå på, liksom? Og det var sånn at noen var på middagsselskaper, og noen var til sånn, på Holmenkollen Park Hotel, masse forretningsmenn og sånn, som jeg kjenner av, ja, gjennom jobben og sånn, og jeg bare tenkte, for jeg satt jo bare kjempelenge og sorterte og sånn, så bare kom jeg frem til en invitasjon, da, som bare var liksom den som pekte seg ut sånn, det var sånn med 100 av de nærmeste vennene mine, og ja, masse sånn trendy folk og greier, og ja, det var masse sånn blest med invitasjonene i måneder, altså, hører du etter, i måneder i forkant, så jeg dro på den festen da. Jeg kom jo litt sent til festen, hadde liksom planlagt en litt sånn utrolig kul entré og sånn. Og folk ble jo bare helt stille når jeg kom, ikke sant? Og bare, det var så lekkere lokaler. Det var litt sånn japansk minimalisme, veldig sånn, veldig tidsriktig liksom, for liksom, overgangen til år 2000. Og det var bare dritmye stilige folk, og det var DJ og masse dødsk og mat og bare... Nei, det har vært år her, vet du. Ja, jeg kan ikke drikke på tom mage, vet du. Det masse der det kommer fra. Svært kontor liksom, med masse forskjellige ting og brød og sånn. Og det var så utrolig mye trendy folk der, masse sånne altså, natt- og dagfolk og masse sånne sånn clubbing-folk liksom. Sånne som driver med sånn clubbing da. Ja, så var det litt sånn ja, etnisk var det der, og det var liksom jeg satt meg ned da, på et sånn svært bord med masse kule folk, og vi pratet om liksom, hva husker vi fra 90-tallet og så bare var det den dritkjekke fyren der, vet du. Satsen ved siden av meg. Han var jo bare dritkjekk, ikke sant? Han var sånn der... Jeg kan tenke meg... Han den norske modellen, vet du. Hva heter han? Han med halvdagen bøy. Arnulf Refsnes, han lignet han på. Han var dritlig, han. Og bare var dødskjekk og sånn. Og han bare var kjempehypp meg, ikke sant? Og alle de andre damene var bare sånn. Fy faen, jeg sitter i andre katten med den dritkjekke fyren. Og jeg er litt typ, og han er misunnelig og sånne ting som det da. Og alle guttene på festen, de bare svermet jo rundt meg, liksom. Og bare... Ja, jeg var skikkelig omsvarmet, da, for å si det sånn. Han etniske, da, han hang jo bare på meg som en klegg hele kvelden. Og han DJ'en virket kjempeinteressert i meg, og jeg ble jo sånn kjekke, da. Og liksom, jeg hadde så god kontakt, og... Så jeg ble ikke så veldig full, liksom. Jeg ble sånn passe beruset, sånn som man blir av dyr fransk vin og ordentlig champagne og sånn. Og så bare, ja, folk bare ble jo bare mer og mer med, da, utover kvelden. Stemningen ble bare høyere og høyere. Og så bare danset han og jeg, da, til en sånn utrolig romantisk låt. Og han bare, nei, han just forfatter eller ja, kunstner eller noe sånt. Og så da, klokka 12 sånn, da sto vi bare på verandaen sammen og bare så det nye året bare ja, tikkes inn, og han hadde champagne og masse raketter og hadde jo bare en sånn kjempesterk samtale hvor vi snakket liksom om hvem vi, hvor kommer vi fra, hvor går vi liksom, og bare fikk utrolig kontakt. Vi var liksom sånn, ja, tvillingsjeler liksom, litt sånn yin-yang-greie. Så det var liksom en veldig flott, et veldig flott øyeblikk, en veldig flott måte liksom å gå inn i et nytt millennium på... Så jeg bare, nei, jeg føler at det var liksom en veldig verdig avslutning da. Fordi at, hvordan går det med kjærligheten forresten for deg? Ikke. Nei, men vet du hva? For at det går dritbra med meg. Jeg har fått samboer da. Vet du, han dritkjekke fyren som jeg møtte, han bare lurte på om vi skulle flytte sammen. Og jeg bare, ja, det er klart vi kan det liksom. Og alle damene er jo drittype av han. Og bare, han er liksom bare, og endelig skal liksom nå slå seg til ro med meg. Og bare, når jeg bare, jeg flyttet sammen, når jeg så huset hans. Han bodde jo bare i den dødslekkere villaen da. Bare skikkelig kul kåk, og hadde masse kul ting. Sånn, det ser ut som liksom at vi bor inne i et interiørmagasin. Eller sånn, det altså det folk som kommer på besøk pleier å si. Da. At, å, det der ser ut som et interiørmagasin, liksom. Ser de? Så vi har liksom veldig, det er innmari flotte dager. Vi er jo mye sammen, liksom. Tilbringer mye tid sammen. Absolutt. Han er jo, som veldig mange menn, interessert i sport. Det er han. Du, skal du skifte for å gå ut i gangen her, altså? Ta fløtt, da. Men ikke sånn overdrevent, liksom. Altså, jeg føler alltid at jeg liksom er nummer en på listene, så det er liksom meg han bryr seg om. Og vi har veldig mye sånn nærhet sammen. Vi snakker om følelser og kommuniserer liksom og sjelen og... Ja, men jeg tenkte sånn jeg lør da. Ja, jeg vet jo det, det er jo sport her. Han viser jo liksom nærhet, liksom. Og så er han utrolig god til å liksom ta sin del av husarbeidet, da. Han stiller opp og gjør rent og vasker gaffler og kniver og lager mat, og helt utrolig, altså. Middag på bordet! Faen, det er homogren her for noe, det. Nei, ikke gjør det. Jeg satt jo så på noen annen. Du, når jeg vinner her nå, vet du. Meg og du, da skal du ut og reise, vet du. Strømstad. Faen, der er det billig. Der får du sånn som heter André Pelva etter deg. Det er noe med det å legge fremtidsplaner sammen som er så fantastisk, altså. Er det å være to og liksom og virkelig planlegge fremover, altså, som er bare... Og så er han veldig sånn naturlig, og jeg kan liksom prate om alt, mann, og...
Han liksom ikke redd for å prate om følelser eller, men ikke redd for å være både liksom hard og myk da, hvis du skjønner hva jeg mener. Men det beste med å være samboer det likevel sånn når skumringstimen senker seg da. Det fineste med å bo sammen, det at man kan liksom gå og legge seg sammen hver kveld da. Det å sånn kjempe, ligge inn til hverandre og nærheten liksom. Det liksom den som så utrolig, ass. Romantikken. Det at jeg liksom føler at han elsker meg og bare liksom opptatt av hvordan jeg har det også, da. Nei, jeg må si det. Det ingen som kommer opp mot eksen. Åh, hva sanget? Altså det å være samboer, det ble akkurat sånn som jeg hadde trodde det skulle bli, da. Så jeg håper du får oppleve det, men det veldig få som liksom finner tvillingsjelen sin, og sånn, da, det vanskelig. Men siden du har bursdag, så har jeg laget et dikt til deg. Det har jeg gjort. Det har jeg gjort. Jeg bare laget det opp i hodet mitt i full fart nå. Ok, hør da. Du trodde det skulle smelle og bli skikkelig salutt, men det blir det ikke for programmet, det slutt. Men ok, men hva skal du for noe helgen da? Jeg må fortelle, jeg har kjæreste nå, det så utrolig mye flotte weekender, og vi har litt sånn, han overrasker meg veldig mye med sånne ting vi skal gjøre sammen i helgen og sånn da. Mye sånne romantiske reiser, adø liksom, som det heter, fransk, adø. Sånne romantiske ture for to og sånn. Så bare, så nå forleden så overrasket han meg med sånn kjempespennende overraskelsesromantisk tur til utlandet da. Hei, hvor er det siden jeg kommer her da? Det ikke hele dagen her altså. Faen, er du driver med oppi der da? Hjelp meg litt da. Skal jeg sitte her? Det klarer å sklire på isen derover. Må du se å få ut pingene der? Europa venter ikke. Det liksom sånn innmari sånn overraskelse hvor vi skal, og så jeg må liksom, jeg pakker både for kaldt vær og for varmt vær liksom. Ja. Hva er du hamre? Maka da. Pass på lakken der nå, sikkert du riper opp. Kom igjen nå. Ja. I bilen så prater vi liksom ja, om alt mulig, og vi er liksom veldig nær hverandre, kan du se. Men vi må jo ikke prate heller, liksom. Vi kan godt være stille. Så han alltid plukket ut de utrolig romantiske reisemålene, ass. Bare så søtt. Så han liksom veldig opptatt av å lære om andre kulturer og sånn. Du, det så billig, vet du. Dette skal du lære deg, vet du. Ja, men se her da. 2,8%. Du blir bare flyende og pisse, vet du. Dette er det du lærer deg. Det er sånn skvip de har her. Må du ikke kjøpe. Jeg veldig glad for at han ikke sånn som må ha norsk mat. At han villig til å prøve liksom, ja, utenlandske spesialiteter og ikke noe redd for det. Liksom. Ikke sånn grandiosa fyr. Kjøttbull her. Det liksom det å gå på oppdagelsesferd hånd i hånd i utlandet. Bare vi to oppdager verden, liksom. Vår verden på en måte, og bare ja, opplever liksom, ja, for eksempel våre steder, og han veldig opptatt av kultur. Det han jo veldig sånn, ja, teater, og veldig opptatt av utenlandsk film. Nei, ser du, vet du, dette ekte kjærlighet, vet du. Så her, flikken og Janisar Korpsent, og med tjusige blonde flikkord fra hele Bohuslän. Kan du velge hva? Kan, du, se disse mugga her, da. Sånn skal du ha, vet du. Hæ? Så jeg veldig sånn opptatt av å holde oss i form i ferien også. Helse og sånn, liksom. Du! Går han å bruke så lang tid, ja? Kan du hjelpe til, vet du? Du trenger å lære litt for deg, du, vet du. Begynner å bli litt sigen i serken nå. Selv om han liksom er opptatt av helse, så er han ikke noen fanatiker, heldigvis. 30 kartonger med petterød har vi. 30 sånne med petterød, tobakk, rulletobakk. Jeg røyker ikke petterød. Men det lærer jeg fort, vet du. Du vender deg til det, vet du. Så det beste med ferien er å gjøre ting sammen, altså. Stopper vi her? Hvorfor stopper jeg? Jo, for nå... Sett deg over her, du, nå. Ja, hvorfor det? Jo, for det, jeg har fått beskjed av legen å strekke litt på beina, og sånn, jeg har sittet hele dag, så nå kan du kjøre, og så rusler jeg. Det så ja, fint, men jeg har ikke lappen, da. Nei, men det lærer jeg fort. Det går så bra, så det bare rett og høyre over. Men du sitte? Du kan nei, sitte her. Nei, jeg går over. Jeg liker å holde kroppen litt i form, vet du. Nå har jeg sittet på ræva her hele dag. Nå får jeg litt trim og greier, vet du. Liker ikke du at jeg litt rann i... Så går jeg over, og så kjører du. Dette går så fint, så. Så ses vi på andre siden der. Ja, skulle det dukke opp problemer, så vet jeg liksom at han alltid er der for å beskytte meg, da. Liksom. Ja, jeg trenger ikke å gjøre. Jeg har ikke med tatt med noe ekstra. Ja, men det ikke nødvendig, da. Jeg kan alltid stole på han. Han mannen, liksom. Beskytteren.
30 pakker med rulling, så er vel kanskje litt i mestelaget, ikke det? Jo, men det ikke mine. Jeg røyker jo ikke rulling, så. Men jeg... Du, se her nå. Jeg røyker jo sånne her. Ja, bare pakke til. Vi tar med den om vi kommer her. Men det jeg har jo lov til å ha med den. Jeg røyker, det jo ikke mitt, dette her. Nei, men vi diskuterer det inne, ok? Jo, men det Jo, men hei. Ikke sant? Foreldre opptatt av det med kjærester og barn. Jeg, hadde jo, jeg tok med meg kjæresten min hjem til moren og faren min da, for i helgen, for at de skulle bli kjent med han og sånn. Men de veldig konservative, så du må oppføre deg ordentlig og høflig. Og... Tror jeg første gangen jeg treffer svigerforeldre i en spil, det begynner å bli en viss rutine på dette her nå, altså. Men du trenger ikke å si det, i hvert fall. Bare ikke snakke om det. Foreldrene mine jo veldig borgerlige, da, ikke sant? Og veldig beskyttende overfor meg, siden jeg enebarn, og synes jo det veldig stas, liksom, når jeg kommer hjem. Det det synes jeg. Gleder så lenge på forhånd, da. De veldig avslappet overfor nye mennesker, og synes jo det var fryktelig spennende, liksom, å møte kjæresten min, og... Ja, ja. Ha oss på middag, liksom. Mamma, pappa, dette Geir, den nye kjæresten min. Første kjæresten min, mener du? Nei, hva flott er det? Blir jo mottatt som en prinsesse, ikke sant, hver gang jeg kommer på besøk. Her, kjøp meg en seksretter, se. Her, der til deg, og mor. Mye bedre enn blomster, vet du, den bare dabber jo allikevel. Jeg liker ikke blomster, heller, jeg, du. Du, Anne-Katt, ikke stå der og henge, kan du ikke gå og gjøre noe nyttig? Det ikke bor, for eksempel. Ja, de fikk veldig god kontakt med en gang. Skal jeg hjelpe deg? Ja, tror jeg. Takk. Sånn. Du kan det, ja. Ja, skå. Det kan jo være veldig slitsomt å være hjemme hos foreldrene mine, liksom, for jeg jo på en måte deres øyesten, og de veldig, liksom, veldig opptatt av meg, og veldig stolt av meg. Og, ja, men de spør jo og graver hele tiden, og vil at jeg skal fortelle om livet mitt og sånn. Og så, bare, så gikk jeg nedover gaten, ikke sant? Det var midt på lørdag formiddag. Så da kom jeg nedover bokstaven og kom jeg ned... Du snakker alltid så mye. Skal du få være litt min her, ja? Nei, jeg har annet mens. Nei, ikke vin til Anne-Katt. De har alltid passet veldig godt på meg, det jeg veldig glad for. Tatt vare på meg. Ikke ta så jævla mye, du har en tendens til å bli ganske feit, dette. Jo, men du, da hun var lita, yndig, søt og nett. Tror du meg? Men så kom denne puberteten. Å, du store menn. Esa ut. Svall bare. Vi har alltid vært veldig åpne og naturlige hjemme hos oss. Hatt liksom en veldig direkte dialog, kan du se. Det setter jeg pris på. Men, skulle sett, hun hadde altså hele ansiktet stuvende fullt av kviser. Var ikke til å tro, altså. Ja, se, det merker enda. Bare se, skulle se, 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 se. Å, fy faen, det var så godt. Det er ikke rart jeg først valgte. Sakken, det var... Å, det var ikke moro, det der å ha sånn datter. Det kan jeg love deg, altså. Det var ikke gøy. Ja, han fikk veldig god kontakt med dem, altså. Jeg tror mamma syntes han var sånn. Ja, drømmesviger, skjønner liksom. Ja, skål da, Svingmor. Det var hyggelig. Ha. Men jeg ser deg nå, så tviler jeg vel egentlig på om hun kommer til å bli så pen når hun blir voksen, altså. Med lune øyre og pene trekk og... Jeg har jo vært overalt rundt... Det veldig vanskelig for pappa å akseptere liksom, at datteren hans har fått en ny mann i livet sitt, og i hvert fall hos oss hvor det er så sterke familiebånd, liksom. Vet du hva? Du har jo ikke mine gener heller, vet du. Åh? Jeg er jo adoptert, skjønner du. Adoptert. Hva? Adoptert? Åh, fy faen. Nå er det i lotto. Adoptert? Jeg har noen veldig flotte foreldre, ass. Det er liksom der jeg henter all tryggheten min og selvsikkerheten min og sånn. Det er det. Men du må gjøre noe med det. Jeg sa du skulle gjøre noe med den der duskegreiene her, sant? Du kan ikke ha det bak øret. Du må gjøre noe med håret ditt. Gjør noe sånn, litt sånn Rita Vestvik-aktel, sånn der det er masse frisyrer å velge mellom. Jeg har gifta meg. Se da. Se ringen min da. Ja, det var bare... Ja, det var så romantisk, altså. Bare sånn, ja, årtusenets eventyrruller på... Bare det frieriet, liksom. Ja, det sånn... Han fridde til meg. Ja, det driver seg selv, altså. Det ordentlig dritt, altså. Driver med dette her hvert år. Det var liksom et utrolig sånn godt gammeldags romantisk frieri, ikke sant? Her hadde det faktisk vært billigere om vi hadde vært gift, vet du. Da hadde jeg fått... Da gjør vi det, da. Nei, da får jeg trekt fra den går ut. Så får jeg 1600 ekstra på der. Det er jo regnbutikk, dette. Sånn. Yes.
Da vi straks nere her, skjønner du. Og så dro jeg for å finne brudekjole, og bare ekspeditrisen var veldig sånn behjelpelig, og jeg så på masse flotte kjoler, liksom, men det hjalp meg å finne den riktige. Hei, hei, hei. Hei. Ja, jeg ser til en brudekjole. Jeg beklager, vi har ikke noe i din størrelse. Vi har et par modeller på andre siden av gaten. Og så var liksom bare endelig den store dagen, der det var en utrolig sånn vakker ja, vårdag, og solen skinte, og... Hva venner med noe sånt da? For å ha grenser for mye dette her skal koste da. Se her. Jeg hadde bestemt meg for å gå opp kirkegulvet alene. Liksom ikke at faren min fulgte meg. Jeg gikk opp alene. Og... Ja, fordi jeg var liksom... Jeg synes jeg var flott da, på en måte. Og så var vennene hans der da. Han har jo så masse år etter venner. Og de er veldig sånn... Ja, naturlige. Og de har jeg veldig god kontakt med. Vennene hans og... Ja. Forloveren hans har jeg veldig god kontakt med. Veldig kjekk, hyggelig fyr. Vi alle samlet her i dag for å... Kjærligheten tålmodig. Kjærligheten velvillig. Den misunner ikke, den skryter ikke. Det var det største øyeblikket i mitt liv. Tar du Anne Katt som ved din side står? Ja, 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 ja. Ringene. Ringene. Ja, hei. Nei, ringa. Å, ja. Da erklærer jeg dere for rette ektefolk å være. Det var ikke sånn jeg tenkte på det, liksom. Jeg var liten og drømte om bryllupet mitt, så ble jeg liksom... Ja, så var det sånn jeg hadde sett det for meg, da. Nesten. Så jeg veldig populær blant vennene hans, da. Jeg tror ganske mange av de gutta var skikkelig misunnelige på han og sånn, da. Det synes jeg ganske kul, liksom. Nei, og så var det liksom, så var det jo kjempefest etterpå, sånn, ja, mottagelse, da, som det egentlig heter når det liksom er bryllup, og bare, det var liksom ikke spart på noen ting, jeg liksom, han kaller meg liksom, ja, lille prinsessen sin, og sånn. Ja, det var pyntet veldig flott, og veldig bra catering, ikke sant? Du vet opp maten, det ikke bare sitte der og pelle opp i, det koster jo hvit ut av øya, dette her. Og han hadde leit band og sånn, fantastisk band og masse bra underholdning. Det skjedde liksom noe hele tiden på den festen. Og forloveren han solgte en utrolig charmerende tale da. Det var også noe som vi satte veldig pris på. At han så hadde forberedt og gjorde liksom... Egentlig ikke tenkt å si noe, men det må jeg si, altså, så makas underholdning. Har du særlig vært med på noe sånt, vil du kalle? Var ikke det jævlig bra? Og hun der, hun minnet meg om husker du de to søstrene som vi rappet over nede i Moss? Om det, vet du, mens vi hoppet, så dukket morra opp, vet du. Og Geir prøvde seg på hender også. Ja, og hun så ut sånn som hun der dame i den der filmen, var helt noe gråse svansepower. Å, det var bra. Nei, ja, men det vil jeg bare si, altså, at oss gutta... Og skutta har du alltid, altså. Krankeren, drit i å grine. Skål, da! Drikk! Skål, da, Krankeren! Og så kuttet vi opp liksom bare verdens lekkereste bryllupskake, da. Det var bare, ja, masse etasjer og... Nei, men bare gutta må ha litt kake. Bare... Så satt vi liksom bare og var liksom, ja, kjærester mens vi spiste kake og var liksom... Ja. Gift da, liksom. Det var så rart det. Det var kjæreste da, og gift, og mannen og kone, liksom. Og... Altså, ikke sant, så var det liksom bryllupsnatten og brudesvitten, og det var bare en reise i romantikkens liksom, 1001 natt, da, kan du si. Og erotikken, selvfølgelig også, ikke minst. Det var bare helt fantastisk. Hallo. Jeg tviler vel på at noen liksom kommer til å oppleve et så romantisk bryllup noen gang. Hvertfall ikke du, Sura. Du
Jeg sitter der, altså, da, nå jeg bare så mekka lei at det er siste programmet, og du har ikke smilt en eneste gang. Det er, altså, det er 500 000 mennesker som sitter der ute nå, og bare ser at du er en sånn mugge fis. Det er det du er. Ja, det er det du er, altså, kommer jo aldri til å bli gift. Kommer jo aldri til å bli gift. Hva gjorde du i sommerferien da? Jeg var bare på den dritkulle ferien. Geir, mannen min, han har jo båt, ikke sant? Så vi bare dro på ferie og sånn. Det den romantisk sånn, nesten jorda rundt reise da, i båten. Sommer, sommer, sommer! Det ikke noe som fjorden om sommeren, vet du, på. Fy faen, jeg husker vi var på... Geir jo skikkelig båtvant og visste nøyaktig hva vi trengte å ha med, og involverte meg veldig mye i forberedelsene. Drita full i 5 uker! Å, damer og greier! Jeg er nærmere på å bære litt. Jeg har nye sko, jeg har litt vondt i ringen. Og så han skulle dra tattene, så var det litt dårlig diksjon på, vet du. Så var det... Og så hadde de tattene seg. Så vet du, han fikk noe som det stod drittsikt! Geir har jo så mye kontakter, ikke sant? Han har fått flott båtplass innerst i Oslofjorden, og har arvet båten til faren sin, en sånn charmerende liten havseiler. Er det her båten? Her er hun! Skjærskipet fulle av noe fra... 23 04 70 04.